Dere skal jo I gang med noe veldig spennende, da. Takk. Nytt humorprogram. Mm. Jeg vil bare gå så langt som å si at internett blir et nøkkelord her, jeg. Kikk rundt. Det mye bra på internett. Hvorfor du så pen? Du kan ikke få lov å se litt på... Nå ikke vi så glad I å vise noe som ikke sånn 100% ferdig. Dere har kontroller, ikke dere? Ja, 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 ja. Ja. Vi har lyst til å lage et internettprogram. Det beste fra YouTube på TV. Så internett på TV, det det som ideen? Nei, man skal liksom passe seg for å gjøre litt for mye sånn office, se I kamera og himmel med øynene type ting. Jeg jo litt ut, altså det, der, det noen sånne ting som du ikke skal gjøre mer. Jeg har tenkt litt, og det jeg kan bidra med, det for eksempel den gangen som jeg jobbet med Bård og Harald. De vet jeg hvem Ikke sant? Da har sikkert mange etterkant trodd at alt dette var sugt for eget bryst. Så ikke tilfellet. Poenget jo at vi lot oss inspirere. Vi lot oss inspirere av det andre har gjort før, for eksempel, selv om det ikke ses så tydelig. Og det viktig å få med seg her. Apropos å la seg inspirere, jeg vet ikke om du har sett The Office? Jo, The Office har jeg sett. Ja. Jeg var til og med på premieren I Oslo. Det var jo 1999. Ja. Jeg må bare si at jeg digger det grepet de gjør med at liksom karakterene som ser I kamera. Altså det ett fortellergrep. Altså for meg så det litt utdatert da. du trøtt etter det var på byen I går? Man kan begynne å gjøre kongeparodien igjen, Kong Harald. Ja, sånne ting. Ja. Jeg synes faktisk at mot de beste reprisene som går på TV faktisk ganske artig. Jeg synes at alle dialekter og rare måter å prate på veldig gøy, veldig morsomt. Det sånn en karakter blir morsom! Jeg elsker parodier! Elsker det! Og elsker parikker! Parikker mest av alt, det det som gjør det morsomt! Og så latterlige kostymer! Det kjempemorsomt! Vil du at folk som ser programmet skal humre eller få lettis? Jeg tenker at vi burde på en måte ta sikte på den latteren som kommer fra magen. Nei. Jeg liker humring best, jeg. Det kommer fra hjernen. Som for eksempel når jeg ser det I Office, så ler jeg ikke høyt. Du ler ikke av det, Office. Nei, men jeg respekterer det. Så du tenker egentlig at hvis folk ikke ler I det hele tatt, så kan det faktisk være bra tegn? Ja, faktisk. Jeg vet egentlig ikke hvem som statsminister, for jeg så dum. Neida. Det ikke langt unna hvordan de bloggene men dette ikke en rosa blogger. Jeg ikke 14 år, jeg 32. Jeg heter Linn Therese, og jeg parodierer rosa blogger. Så har man jo selvfølgelig noen grenser og litt moral, men det... Jeg vet ikke, jeg så skammelig hvis folk ler, så har det gøy. Jeg har ikke anoreksi. Ikke det hele tatt. Are you having a laugh? Is she having a laugh? Ser du det? Mm. Are you having a laugh? Are you having a laugh? Men vi kan vel ikke bare ta den karakteren? Og du tenker på ledelsen, eller? Mm. Men herregud, du så jo på forrige møte. De visste jo ikke hva YouTube var, liksom. De har jo ikke sett extras. Jeg mener, du har jo ikke sett det engang. Nei. Marit. Are you having a laugh? Det går til å bli dritgøy, liksom. Prøver å ikke stjele, prøver å skrive om, sånn som man gjorde på ungdomsskolen. Ja. Tar du en sketch, bare skriver om litt til eget språk. Ja. Så har du... Mekkeløkke! Det akkurat sånn det Tenk for vi med frin! Da skal jeg få lov å introdusere for dere Gustav Nilsen, en av Norges beste på parodier. Han skal være her I dag og skal komme tilbake mellom en evaluering. Kjør på tattet.
Stordal, ok. Jeg synes det så dritfett å få lov til å være her i land med dere i dag. Jeg tror ikke jeg har gledet meg så mye til en dag før, siden jeg åpnet det siste Choice-hotellet. Dette bare jævlig bra. Jeg må si det, Marianne. Jeg bare elsker å dundre løs på deg hjemme i vår lille seng. Og sånn sett forbedre våre interne arbeidsprosesser. Dundre løs! Jenta, liten inspirasjon her. Vær så god, sett i gang. Denne gangen så har vi latt oss inspirere av at folk elsker karakterer. Så vi har laget en karakter som vi har tenkt å skrive utifra. Så nå skal dere få møte en pussy fyr. Are you having a laugh? Hmm? Is he having a laugh? Huh? Is he having a laugh? Are you having a laugh? Is he having a laugh? Bloody laugh? Yeah. Det var det. Altså, jeg skjønner ikke helt dette her. Altså, dette er en... dette minner jo noe om ting jeg har sett før. Jeg... Nå har jo veldig mye blitt gjort før, nesten alt. Mm. Så det kan jo hende det minner om noe annet. Men det er jo veldig likt den karakteren som Ricky Gervais har i Extras. Det har ikke sett Extras. Oh, ja. Han er som Ricky Gervais hater å gjøre av den. Ok. Men det var jo helt likt da, i hvert fall Gustav. Hm? Du kan parodere en vaktmester, men i det du på en måte gjør Narvestad fra borettslaget, da er det å stjæle. Ja. Men det her visste ikke vi. Og jeg håper ikke dere gir opp, fordi dette er jo, altså, dere må skjønne at det vi holder på med er uhyre vanskelig. Altså, humor er det vanskeligste. Det er det vanskeligste du kan gjøre, det, mm. Gustav. Sant? Det er kjempevanskelig. Dette bidraget, det var null poeng. Eller P-sunnes, liksom. Dette er noe av det mest tuslige jeg noen gang har sett. Hei, vi er Tina og Bettina, og vi har en i klassen som er en hore! Nei, det ligner...